Ingenting, ikke vær så sur. Åh! Ah, hva faen? Hvem var som skjøyt der? Nei, nei, det var ikke meg. Det var ikke det. Var meg, men var det? Hva faen? Er det deg, eller hva faen er det? Det er ikke meg. Det er det, det er bitt! Det er bitt! Jævla kutt! Vanske. Oh my, ok. Det er bare det. Oi! Åh. Åh ja, bak, bak. Sorry! Rett! Jeg skjønner ikke. Åh, oh, shit. Åh. Oh. Jeg skjønner den der på deg. Nei! Ola! Jeg er bare to stykker for deg. Jeg hørte litt. Jesus! Jesus Christ! Hva? Hva står det her da? Yes! Let's go! Nice! Let's go! Bye-bye! Hahaha.